Ja. Hvor er de for noen folk? Jeg må ikke ut! Hæ? Hvordan gikk det med deg nå? Ja, det gikk bra det! Og det var bare flaks! Det skjer dette en gang til, ja. Så må vi ta deg med på gamlehjemmet, altså, for dette går ikke an. På gamlehjemmet? Nei, Almar, nå må du skjerpe deg. Du vil gi deg med brenningen, men nå kan du få lov til å ta av og se på surkålen din og se resultatet. Ja, vi får prøve! Vi får prøve, ja. Almar. Takk for hjelp! Videre. Takk for hjelpen! Jo, hei! Hei! Da reiser vi! Ja! Ha det! Ha det! Nei, men se, der kommer Priscilla! Har du greid å... Nei, du er flink! Vi har ikke plaget av denne røyken, eller? Verper ned i orden! Ja, det var nummer 19. Sånn, der har du plassen din. Ja, vi får vel smake på denne her i surkorn da. Han har vært i sur, tenker jeg. Å, fy, det råkert. Og mageknipp. Dagen. Nei, fy faen. Må vi på driteren, det, for faen. Og jeg som skulle ha surkål i morgen til julebordet. Hæ? Nei, da må jeg finne på noe annet, for dette går ikke an å ete.